en stråleredning helt ned i hjørnet. Haram satte jo et glimrende straffe, det skal ingen ta ham på. Men for en redning av Sandefjords islandske keeper helt ned i hjørnet. Tiger sprang. Fantastisk prestasjon. Jeg spilte på Island til jeg var 24 år gammel. Og reiste året 2015 til Norge og har vært der i 3,5 sesong. I 3 forskjellige klubber, men i siste 2,5 har jeg vært i Sandefjord. Jeg hadde en veldig god tid der. Jeg hadde 2 veldig gode sesonger der, og opprykk, og så hadde vi en god sesong i fjor. Ja, og så hadde jeg ikke vært så mye spillet etter jeg hadde en skade på siste kamp i fjor, så det var derfor jeg ønsket å finne meg en ny klubb, og jeg er veldig fornøyd å være her i dag i Viborg. Og hvordan er det med Viborg-spiller? Ja, det føles bra i hvert fall. Det er første dagen i dag, så de andre spillerne har tatt meg godt imot, så jeg er bare veldig, veldig spent for de neste ukene og starte å spille viktige kamper igjen. Og hvis du skal beskrive deg selv som målmann? Ja, jeg synes det er alt litt tøft å gjøre det selv, men jeg er en god skuddstopper og ganske god med beina også. Jeg liker å være involvert i spillet. Og så er jeg ganske stabil også. Jeg er ganske solid igjennom en hel sesong. Jeg tar ikke sånn oppturer og nedturer. Jeg prøver å være som mest fokusert. Og det er en viktig del av at jeg er en keeper, er det. Så en overall en veldig, veldig god keeper, tror jeg. Hva vet du om Divo? Jeg vet ikke så mye, men jeg har sett litt på internettet og sånn i det siste. Og ser ut en som klubb som har en lang historie, og jeg synes at alt rundt klubben det skal være i høyeste nivå i Superligaen. Og håper jeg kan hjelpe til med å rykke opp i år. Jeg ved, du kender en islending, der har spillet her. Ja. Hvad fortæller han om Viborg? Jeg sendte ham faktisk en melding, for når jeg hørte at Viborg viste interesse, så han snakket bare veldig, veldig god. Ja, så er alt veldig bra om Viborg. Han hadde en veldig fin tid her, og så han anbefalte det, så tror jeg han var fornøyd her. Og hvad med din relation til Danmark? Hvor meget ved du om Danmark? Jeg har mange venner som bor i Danmark, og foreldrene mine var studert i Odense når de var yngre, så har jeg reist her ganske mye fra Norge. Så jeg har alltid hatt veldig lyst til å bo her og prøve det, så jeg er ganske spent, og hele familien min er spent til å flytte her til Viborg og prøve det. Og til sist, hvad skal du og Viborg opnå sammen? Opprykk, det er det første, og så ta Superligaen på neste sæson.